Vi hadde akkurat sendt barna på skolen og satt og gjorde oss ferdig med vår egen frokost. Da Marianne først begynner å snøvle, og så hører jeg at hun prøver å banne. Det kommer nesten ikke en lyd, og så ser jeg opp på henne, så ser jeg at hun skjev I ansiktet. Og at hun søler mat ut Marianne. Av munnviken på høyre side. Marianne, bare en uke tidligere så hadde vi fått en brosjyre fra en representant fra Landsforeningen for slagrammede, som sto I foajeen på sykehuset, og informerte om hjerneslag. Jeg hadde lest brosjyren grundig, og forstått at det her faktisk noe som kan ramme hvem som helst. Så jeg skjønte med en gang at det her kunne være et hjerneslag, og jeg ringte 113 med det samme.